Vi er på en av de mange skjønnhetsklinikkene i Beirut. Her strømmer det på med damer i alle aldre. Skjønnhet og velvære har alltid vært viktig for libanesiske kvinner. Og det er store penger å tjene, selv i kriserammede Libanon. Derfor valgte Rim og mannen å satse på sin egen klinikk. When you look good, you feel good. I feel better when I'm good in my skin. I look good, I look fit, I look young. This is very important for women and for men as well. Rims klinikk utfører ingen kirurgiske inngrep, som å fikse på neser, pupper og rumper. I stedet satser de på estetiske behandlinger som hudpleie, fjerning av cellulitter og botox og fillere for å fjerne og forebygge rynker. Folk rundt dem mente at hun og mannen var gale som valgte å investere sparepengene sine i kriserammede Libanon. I needed to work all the time in a denial because if I will let myself be affected by the crisis, I couldn't make it. Rim motbeviste kritikerne sine. To år etter åpningen blir klinikken hennes rent ned av rike libanesere som ønsker å fikse på utseendet sitt. Selv om noen av de dyreste behandlingene ved klinikken hennes koster 15 000 kroner. Det er det en lærer får i disse krisetider i årslønn. We are opening a new clinic to have more treatment rooms, to extend a little bit, to bring new technologies around the clinic. This is the expansion of the clinic, so we don't have any more rooms downstairs, so we move to the 17th floor. Mannen til Rim, Wissam, forklarer hvorfor skjønnhetsbransjen i Libanon går så det griner, til tross for de økonomiske problemene. People stuck at home, even when they are conducting a lot of e-calls, like using the platforms like Teams or Zoom, people were seeing themselves on the screens, and they didn't like their perception. So this is why they wanted to enhance that image and to improve it. And this is where we had the benefit at the clinic. In Lebanon, you have a financial meltdown. People have lost everything they have, yet your clinic is booming. How are people able to spend hundreds of dollars on treatments at your place? You are right. A lot of people lost their monies either in the banks or the poverty ratio is getting higher and higher. But despite any crisis, there is always a people, wealthy people, who are willing to spend and able to spend. The grass is greener where you water it. It's not greener on the other side. Noura Bihabli er en av de mange unge kvinnene på kundelisten. I dag er hun inne for en fettreduksjonsbehandling. What's better than taking care of yourself?